Og hei der! Team of the Season. Vi snakker Team of the Season igjen. Første pakkeåpning gikk ikke så bra. Andre pakkeåpning derimot, så skal vi pakke disse to. Begge to. Samtidig. I samme pakke. Og vet du hvorfor jeg er så sikker på det? Fordi jeg er pakkekongen. Århundres joke. Yay. Nei, men grunnen er at jeg har en veldig god følelse. En svært god følelse. Fordi når jeg kan gjøre det her med et eple... Ja da! Deilig! De to her, mine. Men det dere så, det var reklamefilmen til Bama og... BAM! Stay fruity. Den reklamefilmen her var veldig morsom å spille inn. Det var på første tagning, så det gikk jo dritbra, altså. Neida, det tok et par tagninger, men så satt den, og eplet smakte særdeles godt. Så ja, jeg håper dere likte den, og at dere ser på blant annet Snapchat og sånt i fremtiden. Så det Slatan sier, angående Karev, at det han kan gjøre med fotball, det kan han gjøre med en appelsin. Vel, det kan jeg gjøre med et eple. Så jeg har godfølelsen i dag. Når slike ting sitter, da kan jeg gjøre hva som helst. Så pakke mange timer til sisten, det planen i dag. BPL, det skjer, og ja. Og så faktisk sende meg klipp og sånt, hvis dere ser meg på Snapchat av denne reklamen. For det hadde vært veldig gøy, bare hit meg opp på Twitter eller Instagram eller et eller annet. Husk også, bang! Smelte like-knappen om du ønsker å se enda mer. Og ja, vi hopper inn i dagens video. Ok, 5, 4, 3, 2, 1... Hvordan pakker er det? Det er 50 pakker. Jeg tar det, altså. Kom igjen da, det er så mange gode tottspillere ute også. Ok, greit, vi får boards, det er all right. Men vi vil jo gjerne få blå på starten. Vi får høyre bekk, og det er Kimmich. Ok, starten, unnagjort. Neste pakke, jeg bare ber til de hellige IE-guder om å ikke få flatpakker. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Det der er ikke blå, men ok, greit. Jeg har fremdeles troa på det. Altså, får vi en blå, så er den liksom god uansett. Men vi får jo... Vi får ikke boards engang! Please, no look, no look, no look. Det gidder jeg ikke. Kom igjen da, blå! Det er boards. Kom igjen da, Ronaldo. Neuer. Spiss. Timo Werner. Timo! Nå reiser vi oss opp. Det er nå det skjer. Please! Jeg takler ikke. Jeg herder ikke. Kom igjen da, Triton. Tots! Hvem er du? Robben, please da. Nå da! Hvor er det blå? Jeg har bare fått bæsjeblå. Nå vil jeg få noe bra blå. For tidlig. Da var de promopakkene borte. Hurra, hurra, det var moro. Ok, jeg har noen freepacks. La oss sjekke om de faktisk duger. Jeg har ikke trua da, det har jeg ikke. Nummer tre, der kan vi kanskje få noe. Ok, greit, vi får boards. Please da, vær noe bra. Please, vær så snill. Brasil, Neymar, keeper, Ederson. Hvorfor er ikke du team of the season? Burde ikke han vært team of the season, kanskje? Ikke, nei, greit. Bare vær så snill, jeg. Ah, blå! Nei! Ok, gi meg noe bra i hvert fall da. Kom igjen da, Brasilien. Si det hjem. Han var team of the season for 5 minutter siden. Ok, kom igjen da. Blå. Jeg har trua på en blå. Det er sånn 45-koppakker det greiene her, men... Det er bokstavlig talt pakken etterpå. Kom igjen da, blå! Jeg blir så forbanna, jeg må få noe blått, hvis ikke så klikker det snart for meg. Verratti, bra! Han trenger et SPC, den er ikke dum, men du er ikke blå! Se på det, det er ikke blått, det er ikke blått. De 45K-pakkene her er bedre enn 50K, jo. Det er helt sykt, jeg brukte så mye mer points på de. Ok, det her, this is the pack, der! Jeg har bare lyst til å få sånn blå rim nedover pakka, det hadde vært så kjempedeilig, eller Ronaldo? Vær snill, jeg. Bare vær snill. Åh, var det inform? Det er inform. Jeg vet ikke hvem som er inform, men please vær en av de gode. Kom igjen da. Sveits, det er sikkert kjempeelendig. Hello there. Vi får en vaffel. Markise ved siden av, ok. Men fremdeles vaffel! Vi snakker 500 koppakker. 5 stykker. 5 only. Vi har ikke fått noe team of the season så langt. Ingen fra BPL. Og det skal vi gjøre noe med. Jeg trenger en av de syke. Jeg vil ikke ha en Pope. Jeg vil ha en Aguero. Det er det vi går for det. Som dere ser,
Salah, Aguero, Eriksen, det er de vi skal gå for, the big boys. Trenger ikke snakke så i dybden om spesielt et av de, det kan vi droppe. Bare please, vær noe bra i de pakkene her. Vær så snill, EA, vær så snill. Bare gi meg en sånn blå rems, blå rems. Ok, greit, det er første, det er greit med liten oppvarming med boards og sånt. Bare få det i gang, la det rulle. Naby Keita. Det hadde vært et Liverpool-kort, så kunne det kanskje gått for litt, men ikke noe. Ok, neste, vær så snill, EA, vær så snill, blå! Jeg bruker penger på de pakkene her, jeg bruker penger på de, faktisk ikke penger, gi meg Pogba da. Ok, Varan. Ja! Nei, alt samtidig egentlig. Ok, det er en ganske god pakke altså, vi har Varan, vi har Jonas, det er mye 83-84. Tøyvin, ok greit, jeg liker det. Kom igjen da, jeg trenger bare én blå, jeg trenger bare én, én! Syv? Hæ? Ok, det tok meg skikkelig på senga. Er du 87 reaksjert? Tror du var sånn 85 eller noe? Ja, ok, greit. Det var ikke pakket så dårlig da. 87? Steike. To forsøk igjen. Vet du hva, nå går jeg. Nå må jeg bare ta meg en liten gåtur, fordi jeg nekter å se på skjermen akkurat nå. Please, vær så vennlig. Vær så vennlig. Please, jeg bare ber til Gud. Vær så snill. 3, 2, 1, gå! Back to back italienere! Ok, greit, ja. Altså, det er 287 rangerte på rad, men... Ok, greit, gi meg noe bra under da. Etter annet. Bye, ok, greit. Nå gjør jeg som jeg gjorde i Pogba-videoen. Nå skal jeg ha noe bra. Jeg nekter å få noe dårlig. Jeg skal ha noe bra. Nå legger jeg kontrollen ned. Og blå. Det er jo ikke mulig. Det er jo ikke det. Vi tar en sånn her for å avslutte det. Kom igjen da. Det hadde tatt seg ut om jeg hadde fått en blå inn i den her. Altså, jeg tror ikke på det. Men jeg hadde elsket det. Nei! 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 Vær så til bare blå i dag! Kom igjen da! Kom igjen da! Egypt, ikke... Stemmelig! Ja! Nei! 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 Jeg takler ikke! Nei! Nei! Åh, jeg går! Åh, jeg går! Nei, takk for i dag! Nei, det her, det går ikke! Nei, jeg nekter det. Jeg fikk en blå en, mamma. Jeg fikk en blå en, i pakke. Litt, unnskyld for at jeg skrek, men det var bra. Fy, det er deilig! Det der smaker så godt! Yes, endelig! Og si den fattige pakka der! Altså, hva kan jeg si? Nå, det her... er nydelig. City! Åh! Vinner liga! Wow! Altså, det har vært en hard sesong for oss Arsenal-supporter. La meg være litt på et annet lag, da. Det er litt... den er god! Den er så god! Og det er ikke dårlig den heller. Det er en angrepsspiller med 98 pace, 96 dribling, 94 skudd, 88 passninger, 93 overall! Raheem the Dream! Ok, greit. Nå henger vi den her. Uff, der vet du, der henger den pen. Nei, vi kan henge den over TV-en egentlig, det er en god idé. Ah, baby Jesus! Vil dere se noe? Se her. Jeg begynte faktisk å blø. Så syk var den reaksjonen. Jeg begynte å blø! Her også, men det er bare sår faktisk. En halv mil! 400k! Yes! Oh my god, it feels good to be me. Ta med oss det faktum at Chiro Immobile er ved siden av, så har vi en Kanakas pakke faktisk. Og så 1100 betalte jeg for den. Og så har jeg tatt x antall med 125k, 100k pakker. Det her er useriøst. Jeg kan bare sitte her og se på det kortet der hele dagen lang. Og det verste er at jeg så på en pack-opening rett før det her fra Reeve. Han FIFA-youtuberen, vet du, han svære, han biffekaren. Og han backa samme. Jeg tar ikke seriøst lenger. Er det ironisk å få Liverpool-badgen i samme pakke? Så yes, folkens. En garantert sesongens lagspiller fra Premier League. Det er foran oss nå. Det er rett og slett dette laget vi submitter. Vi trenger to Premier League-spillere, en team mot the season, og et 83-rangert lag. Have my players and everything. I want a team mot the season from BPL. Jeg aner ikke hva jeg skal håpe her nå. Jeg har jo ideelt sett lyst på en... Aguero. De Gea.
det er få andre som har plass inn I laget mitt, altså. Det er såpass hard konkurranse. Det ikke noen Arsenal-spillere vi kan hoppe på heller, så ja. Yeah. Altså, hadde jeg ikke sagt nei takk til en Lukaku, eller en Bobby Firmino, eller en Salah, eller... For den saks skyld, en Kyle Walker. Jeg vil bare ha noe bra. Ikke en Pope. Ikke en Pope. Kom igjen da, yay. Kom igjen da. Boom, bro. Ok, det inform, tror jeg. Det så ut som en inform. Det det. Jeg tror ikke det så mange bra heller. Så her har jeg lite forhåpninger. Spiss Argentin. Skal vi med det her? Ok. Han har jeg ikke hørt om, så altså, for all del slengen inn. Ja, ok. Det bedre enn ingenting, da. Nå, folkens, nå. Det nå det store øyeblikket og jeg... Takler ikke. Altså, jeg vil ha en fra Manchester City, for der det mange, mange veldig fine kort. Eller en De Gea. Please. Bare... Please. Ok, greit. 3, 2, 1, kjør. Please. Vær så snill, jeg. Det her for mye på. Jeg takler ikke. Please, vær en god en. Jeg trenger en god spiller. Ikke noe Nick Pope eller Pace. Kom igjen. Belgisk. Spiss. Lukaku. Lukaku! The beast! The monster! Lukaku! Den fin! Damn! Damn! Altså, oh, den sexy! Oh, jeg får sånn frysninger! 94 reaksjert! Det kortet der monster! Det en tradable, og det går rett inn som supersub. Slash kanskje bruker det av og til. Åh, for en dag. Det her samme dag som jeg traff 100k på, så... Altså, tempo. Han har psykos spurtastighet, så når han først I gang, så han et tog. Han har 99 styrke. Han har 99 headingpresisjon. Han har 99 reaksjon. Han har... Jeg blir redd da å se på det kortet der. Altså, bare sjekk ut den benken der. Ja. Her snakker vi benk. Men booyah!